Klimaet vårt i endring, og det ser vi overalt på jorda. Og det skyldes at vi slipper ut CO2 og andre drivhusgasser. Og vi slipper ikke unna her i Norge heller. Og det særlig tre ting som vi kommer til å merke her i Norge, og som vi allerede ser. For det første så ser vi at det kommer til å regne mer. Og det fordi at når lufta blir varmere, så kan den holde på mer fuktighet. Og da vil det også regne mer ned til oss. Og det vi ser at det særlig ekstrem nedbørn som øker. Og det da nedbør som kommer i løpet av en halvtime eller i løpet av 10 minutter. At det blir mye mer nedbør som kommer på en gang. Og det kan gjøre ganske stor skade på infrastruktur, og særlig i byene hvor du har veldig mye bygninger og asfalt. Og for det andre så forsvinner skisesongen. Vi ser flere steder at det kortere skisesong på 10-20 dager. Og det fordi at vi har da flere dager med plussgrader i stedet for minusgrader. Og snøgrensa kryper oppover da. Så det faktisk flere kommuner langs kysten nå som sånn, klimatologisk sett ikke har en vinter. Fordi definisjonen på en vinter da at du har en døgnmiddeltemperatur under null. Og for det tredje så forsvinner isbreene våre. For det ikke bare snøen som smelter, det også isbreene. Og isbreer de veldig følsomme for klimaendringer. NVE de kartlegger isbreene vi har i Norge. Og nå har de nettopp gjort en stor kartlegging, og de ser at siden forrige kartlegging, og det var ca. 15 år siden, så har et område på størrelse med Mjøsa smeltet bort. Og det også 20 isbreer som nå helt borte. Og når en isbre borte, så den i praksis borte for alltid.